Da står jeg her med Tom Mangersnes etter at generalprøven til Åsane er undergjort her på Fosshugane campus. Har enda med 5-1 seier til Sogndal. Og hva synes du om kampen? Vi er veldig gode de første 20, og da skaper vi mye trøbbel for Sogndal. Og så etter hvert så blir det får vi se hvor listen ligger i forhold til hvis du skal være med i toppen, så må du klare å stå kampen like godt som det Sogndal gjør, og det klarer ikke Åsane i dag. Og det er da, at det blir 5-1, det er litt sånn typisk at det er litt en treningskamp også. Men at Sogndal er noen mål bedre enn Åsane i dag, det er de til syvende og sist. Nå har jo du før vært i Sogndal, og hvordan ser dere tilbake her på Fosshaugane? Det er alltid kjekt å være på Fosshaugane, uansett om du er Sogndal-trener eller motstander. Og Sogndal betyr mye for meg fremdeles. Men hvordan ser dere i Bergens fotball i år? Nå er jo også Nesotra oppe i Åbos-ligaen. De skal de møte i seriestarten andre påskedag. Hvor viktig er det å ha de rivaliseringskampene? Nei, det er jo, jeg synes det er bra for Bergens fotball at det er to lag i Obos. Det som er synd i Bergen er at det ikke er lag i andre divisjon. Men vi skulle gjerne vært flere lag fra Bergen i Obos-ligaen hvis det hadde vært mulig. Så det er ikke noe rivalisering der, det er et ønske om at vi skal lykkes på alle områder. Men hvilke ambisjoner er det Åsane har i 2018? Nå har jo Åsane vært i Obos-ligaen i 3 sesonger og vært liksom kjempet litt over denne nedrykksstreken disse årene her. Nå mener klubben at, eller vi mener at det er på tide å ta et steg opp fra det. Om det betyr at du kjemper om en topp 6-plassering, eller du kjemper om å bli blant de 10 beste, det vil jo vise seg. Men at vi skal være, at det skal bli den beste sesongen Åsane har hatt i Obos til nå, det bør definitivt være målsetning. Men nå når en har to lag i Obos-ligaen, er det da mer kniving om spillerne? Nei, egentlig ikke. Det har ikke vært noe problem det. Det er såpass mange ok spillere i Bergen, og Nest og Åsane er litt ulike klubber, bygget litt på ulike fundamenter. Åsane har en veldig lokal profil, og det er egentlig det viktigste for Åsane. Men da håper vi på en fin seriepremiere mot Nesotra andre påskedag. Tusen takk for det.